Ja, du kan si det. Nå? Ja. Velkommen til prosjekt Olabil, Norge i nedoverbakke. Var det bra, eller? Der Nico. Fy faen, det nøya hans, Anders. Ja, det ille. Ja, det her sketchy, ass. Det går fint det da. Aner ikke hvordan den kommer til å oppføre seg da. Første tur. Første turen. Nå driver vi akkurat og peller av. Ikke noe viktigere verktøy enn førerkortet akkurat nå, som trengs. Ikke noe viktigere verktøy, ass. Hvis du reiser opp, og så lader du skikkelig godt spark, og så gir du alt du har. Får den nedover, ja. Så får den ligge, da. Der, ass. Nice. Greit. Og hva høyeste hastigheter har hatt på den? Akkurat. Det er vel... Ryktes at den har vært i 60 km i timen. Det er helt sinnssykt da. Ja, det er faktisk. Det er helt sinnssykt. Du er litt konsentrert da. Ja. Jeg tror jeg håper dette går like bra som jeg har sagt at det går. Det er lenge siden jeg har gjort. Ja, du har presset bare, ass. Jeg har presset meg nå. Hva er det? Det er ikke så lett. Det er ikke så lett som det ser ut da. Nei, det er derfor jeg gir ansvaret til deg. Nei, ikke sant. Jeg kan ikke bare bengalakke den etterpå. Jo, det funker. Ok. Det blir jo klint, da. Ja, vet du ikke ennå. Må ikke du... Være negativ? Skal du være negativ, da? Nei. Skal jeg være på tur med deg en hel måned, eller? Ikke det. Fy faen. Du blir kongen, da. Nei, ja da. Jeg er litt nervøs, merker jeg, altså. Skulle hatt meg kjørebrillene mine, men... Hva er det mine, da? Vi skal teste... Ned NM-løypa, som det er NM i år. Den går ned den bakken her, så bak alle de trærne der. Vi kommer til å vise det nærmere etterpå. Men... ja. Ja. Jeg har litt noe igjen, merker jeg. Skal vi bare gjøre det, eller? Hæ? Skal vi bare gjøre det, da? Jeg tror vi bare går for det, ass. Ja. Ja. Alright. Good. Største utfordringen er å komme raskt rundt svingen der oppe. For den er ganske 90 grader. Og brå. Så står det noen søppelkasser i veien der, så du ikke ser helt. Og så er det litt sånn dårlig asfalt. Så jeg tror at det er der folk kommer til å enten ta eller miste sekunder. Men skal vi klare? Ja, vi skal jo ut og trene. Vi kommer til å kjøre mange svinger, vi. Alright. Dødene lyn! Waaah!